viktig å komme seg til Venezia. Det tror jeg absolutt, fordi at der tror jeg det kan finne en tone, finne en idé, en pling. Veldig overveldet over at en sånn liten, vakker tanke kan settes ut i praksis. I dag jeg veldig overveldet over det store formatet det her har fått. Og at det mulig, at vi får det til på det lille punktet om langt ute i havet. Jeg har en drøm om at det her er noe som at det her bare er begynnelsen. At vi skal se mye, mye mer, og at det kan bli en kanskje det kan bli en festival, kanskje det kan bli en mini Querini, en liten forestilling for barn. Det var den brave Bernardo, en hedersmann, skjønner vi nå. Han tok Maria tilbake, og lykkelig levde de to. Så vende her slutter historien, som en smått utrolig mense. Querini kom huskatt tilbake, og var blitt en bedre mann. Kan vi tro på denne historien? Har du bevis? Ja! Drømmene har vi, men det er klart det mye avhengig av penger og økonomi, og ikke minst at det noen som drar lasse og som hele tiden jobber før operen. Det blir en viktig ting nå fremover.